Som vi kan se og høre, synes mange det er veldig morsomt å være på kurs på et av Norges blindeforbund sine syn- og mestringssentre. Disse finner vi i Hurdal, nord for Oslo, på Askøy utenfor Bergen, og på Evenes mellom Harstad og Narvik. Med toppmoderne fasiliteter tilbys blinde og svaksynte ulike typer kurs til hjelp i dagliglivet. Sentrene har mange fellestrekk, samtidig som hvert enkelt har sine spesialiteter. Med mektig utsikt over Ofotfjorden i Nordland ligger Evenes syn- og mestringssenter. Nå skal vi få være med på et aktivt familieopplegg, som er et ferie- og opplevelsestilbud for familier hvor det er én som er synshemmet. Her er fokus på alle mulige morsomme aktiviteter for store og små. Her er ungene i full gang med å lage og pynte muffins. Videre står selvsagt quiz og bingo for barna på programmet. Her er bingo. En liten applaus for Emma som fikk første bingo. Det blir også tid for barna i badestampen i senterets hage. Så er det klart for natursti rundt senteret, og nok en gang stiller ungdomslederne seg selv til disposisjon. Og Sanna får inn en fulltreffer av en bløt svamp rett i fjeset på Tolle. Familien Lindgaard er nå på sitt andre kurs på Evenes, og forteller at de har lært mye nytt, selv om de egentlig følte på forhånd de ikke trengte kursene. Vi fikk mange overraskelser på at liksom, det er mye vi ikke kan enda, rett og slett. Og bli kjent med nye familier som vi hadde kontakt med etterpå. Det at vi var her en uke, hele familien, det er ikke bare for hun som har i synshemming, men også for store søster som også blir sett og snakket med. Det var gull verdt. Jo, det er ganske fint å være her. Det er et stort område, og ikke alt her bare handler om de som ser dårlig, men at det også har litt med oss som ser bra. Sånn at vi har veldig masse aktiviteter, og lederne er veldig greie. Så det er egentlig ganske fint å være her for alle. Med strålende sol fra nesten skyfri himmel er det en perfekt dag å ta seg ut på tur fra Evenes-senteret. I dag er hele leiren på farten, og barna finner stadig skatter i skogen. Både firkløvere, men også en fin utsikt utover vannet. Jeg synes at å være på denne leiren, det synes jeg er faktisk veldig artig. Man får masse nye venner. Altså. Hele leiren koser seg på stranden ved det flotte vannet, og det er grilling av pølser, pinnebrød og andre godsaker. Torstein har med seg mor og resten av familien på leiren. Han trives veldig godt med mange av tingene han har fått være med på. Her på arbeidsrommet og snekker jeg. Bor på havet og spørker sparkesykkel. Det betyr mye det å kunne treffe andre og gjøre ting i lag med andre og se at det er ingenting som er umulig. Det er bare at man ordner det og tilrettelegger det, så går det meste bra. Og det å se at de som er voksen og har synshemming klarer seg like godt når de er voksen som min gutt klarer det som er liten. Årets leirsjef er Unn Tone, som selv er synshemmet. Hun forteller hva Evenes-senteret og de menneskene hun har møtt her har betydd for henne. Man har fått kjennskap til at ting kan løses, og ting kan... Verden er ikke rastig sammen. Man ser det at man lærer seg å leve med det og ta utfordringer. Så det. Noe av det viktigste på våre kurs er å spise god mat, ha det hyggelig sosialt og få nye venner. Våre kjøkken gjør sitt ytterste for å servere både god, variert, sunn og lekker mat til våre kursdeltakere. Så er det fellessamling og tid for den store tautrekkingskonkurransen som alle har gledet seg til.
Og selv om ungdomslederne kjemper tappert, må de til slutt gi tapt for alle barna på leiren. På Evenes kan du også delta på mange andre typer kurs. Det er skiuke, hvor du får sjansen til å gå på ski igjen til tross for synshemming. Et tilbud mange setter ekstra pris på. På Evenes finner du rehabiliteringskurs, hvor man for eksempel lærer å lage mat med noen gode hjelpemidler for blinde og svaksynte. En talende vekt med litt spesielle funksjoner er et uvurderlig hjelpemiddel. Dagene går videre med både fritid og nye kurstimer. Her tips og triks med iPad og nettbrett. Man kan også få opplæring i bruk av telefonavisen og lignende hjelpemidler. Man kan få trene på kreativ bruk av lese-TV og opplæring med den såkalte Daisy-spilleren som spiller lydbøker. Alt i alt har Evenes en mengde tilbud for blinde og svaksynte og deres pårørende. Så det er veldig godt å ha et litt sånn fristed, ha noen andre å prate med som forstår hvilken situasjon vi er i. Det er veldig godt. En flott dag avrundes i strandkanten nedenfor senteret, med grilling av pinnebrød og kanotur for de tøffeste. En liten tur ut i fjorden.